Jeg jo vitenskapsmann. Jeg opptatt av å finne ut av hvordan ting henger sammen I verden. Men nysgjerrigheten har gjort at jeg glad I dubbedingser og greier og snakker mye om det jeg holder på til enhver tid. Og litt uheldig med det da, for jeg endte jo opp på TV på et matematikkprogram som heter Siffer, på NRK, som kjempebra. Men matematikk jo bare en del av det som jeg opptatt av. Jeg jo opprinnelig sivilingeniør. Opptatt av hvordan kan vi bruke teknologi til å gjøre verden vår bedre. Så ringte jeg Discovery Channel, og lurte på om jeg hadde lyst til å fronte et program om hvordan store maskiner, store konstruksjoner, store arbeidsplasser, tekniske arbeidsplasser, fungerer I samspillet mellom menneske og teknologi. Ja, dette samspillet mellom menneske og maskiner jeg innmari opptatt av. Jeg synes det kjempespennende. For det jo ikke sånn at framtiden full av hvite, store rom hvor folk går I plastklær og spiser jordbær med pinsett. Teknologien har kommet inn I verden vår på en helt annen måte. Verden fortsatt like skitten og rar og gritty som det var før. Vi har bare tilfeldigvis teknologien med oss. Vi vil fortsatt spise mat, drive mot det, diskutere naboen. Men vi har tilfeldigvis en telefon, dings, som sørger for at vi holder redd på avtalene våre. Og de store bedriftene og store ingeniørjobbeplassene I verden sånn som utenifra ser veldig skittent og low-tech ut. Og så begynner man å gå det litt nærmere etter I sømne. Og så det digitale sensorer og hjelpemidler og så spesialdesignede sikkerhetsanretninger som gjør at disse svære bedriftene og svære arbeidsplassene fungerer sånn som de skal. Det gøy å vise fram for folk. Gi et innblikk I en verden som de fleste ikke får sett. Og noe av det vi ønsket I Countdown to Collision jo å vise fram mye av denne teknologien, disse duppedingsene, I disse skjulte verdenene som man aldri får lov til å på en måte, kikke inn I. Altså type en havn, type en oljeplattform, en gruve. For det ser jo ut som liksom store, brutale, uteknologiske ting når man ser det på avstand. Men når man kommer nærmere, så det massevis av små sikkerhetsanretninger, high-tech dingser, gode ideer som sørger for at disse store bedriftene og arbeidsplassene surrer og går. Det kult å få vist fram nye sider av en verden som lukket.